Selvfølgelig. Du Ingeborg, man kan oppleve å se deg med en bibel i den ene hånden og Marx i den andre. Ja. Sammenhengen. Det, om jeg akkurat har dem i den ene hånda og den andre i den andre på en gang, det vet jeg ikke. Men jeg vet i alle fall det, at alt av ånd må meddele seg gjennom mennesket. Det meddeler seg ikke gjennom hverken løve eller tiger, men gjennom menneske, og ånd er én. Så når Marx sier noe sant, så har han det fra Gud like visst som Esaias har det fra Gud hvis han sier noe sant. Det kommer vi ikke forbi. Sannheten er én, er kunnskap om eget vesen, sier Henrik Wergeland. Det er ikke sannhet. Du kan ikke kalle det sannhet at det er 10 mil herfra til Oslo. Det har vi vedtatt at det er. Men det du vet om deg selv når du er alene, det er sant. Og hvis Gud og sannheten kunne skilles, så fulgte jeg sannheten, sa Mr. Eckhart. Og det er veldig riktig sagt, for Gud er sannhet og kan ikke skilles fra seg selv.